skulle jeg vise solnedgangen, men den faen meg borte. Det ikke noe med solnedgangen. Du jo sol, da. Det tar jeg som et kompliment. La oss dra ned. Till I pull up and I smoke your ass like a motherfucking dopey. Get you running, ducking from the bus and up the toolie. You run up to your cousin, ducking, fucking with the OC. What the fuck you bumping, bitches, choking in the hoodie. And I'm coming for the eye. I went down up in the dodge. She can motherfucker drive. I got to the dopey. Gets me slanging on the line. I guess I put all those times. Stacking as I'm on the clock. Making all this loosely. Facing it. I'm so fly. And I got the hollow clock. Working when I'm on your lot. Aiming at your protein. Now I'm hanging with your mom. Let it go, roll down all the windows. Let it go, let it go. Let it go, let it go.
take it slow, let it go, roll down all the windows. Alt vi ønsker og vi drømmer om.
Vi har et par karer I Flekkefjord som startet dette her for noen år siden. Mange av dere har hengt med, dere har trofast stilt opp. Dere kjører bil, dere bygger bil, mekker bil, bytter bil. Noen, en av dere som jeg kjenner til, meldte seg på samme dagen som jeg reiste. Han ombestemte seg. Helt fantastisk. Går ikke an å være, det blir avhengig. Helt utrolig. Nå, det her ser det sånn at vi avslutter på et vis I dag med dette her. Og det veldig viktig at alle har den følelsen av at dette Eurorally 2023. Selv om ikke dere blir med på nede på Alpeturen, så den turen vi har hatt, det Eurorally 2023. Men en liten bonustur. Når vi først har kommet helt ned her, så kan det være veldig greit å bare fortsette. Jeg har hatt mange av bilerne I må kjøles av en liten tur når det kalde landskapet. Det veldig mange motorer som går jævlig varmt her. Det en LS6 som må kjøles ned. Så det veldig fint med tur I Alpen, der I snøland og slaps, og kjøler ned motorene. Så til neste år så håper vi selvfølgelig at enda flere av dere blir med på en bonustur. Men først og fremst så har det vært en fullstendig fucka fantastisk opplevelse å være på tur med dere. Jeg nødt å ha Alexander og Steffen her med siden av nå. Alexander og Steffen, det deg som I bunn og grunn, toppen av alt. Alexander og Steffen, kom her. Så
skal du få en utmerkelse. Yes. Best rap, gutta boys. Hei, fantastiske. Dere ser jo hvem som betaler mest. Det vanvittig bra. Filmen, vi stiller alltid opp, det ser dere. Hjertevarme, fantastiske, fine, herlige mennesker. Jeg oppfordrer dere igjen og igjen og igjen. Bruk tid og bruk, prioriter litt penger kanskje, eller sy på mor og bestemor og tante og kanskje så sy gøy på styret. Og så stiller dere Eurorally, så dere får pokaler. Men denne gangen, da var det både Team Badass og Guttorms Bar. Hvis du får de to teamene opp, de her pensegnet ut som herlige kandidater, fantastiske representanter for Eurorally med vidunderlige kledninger i det hele. Og hver morgen på frokost og på fest på kvelden så stiller de opp i disse draktene sine. Utrolig. Og der nede, der kommer badass-gutterne gliene i smoking og full pakke. Og alle har tårer hengende ned over kinnene, vet du. Tårene glinser i skjegget, og i brystet og skittene til. Mascaraen skittene til den hvide skjorta til guttene. Herlig! Fantastisk! Gratulerer deg! Alltid en glede. Dere representerer Eurorally, så det holder på Facebook og på Instagram, overalt, og mennesker dere. Fantastiske representanter på bilmoro og hygge. Fantastisk. Tusen hjertelig takk. Og igjen, skål! Ved flere anledninger. Han var med, han med i år, han var med i fjor. Jeg ønsker gjerne han opp her, for han fortjener en heder og en ære. Han fortjener applaus for dere. Jeg vet ikke navnet på han, men han har rett og slett, han har transplantert lungene sine, og han går med fotprotese. Han kjører alene, for han elsker Eurorally. Han digger dette, han reiser helt alene for å møte dere. Jeg vet ikke hva det hender for noe, men du her. Jeg vil ha deg opp her. Rett og slett. Jeg tror ikke om en svart på dette som kjuske feil. Kom på plass. Det en fantastisk Eurorally. Eurorally. Han skikkelig spillet. Fantastisk! Tusen hjertelig takk! Og takk til dere!
klassiker som är lika imponerande en klassisk BMW M3. Och den från 1980. Oj, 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 den är polierad och flickad som en god gammal rally BMW M3. Och han heter Reine. Welcome to me! Tusen takk, gratulerer og hjertelig takk. Som mange av dere mener, og jeg selvfølgelig enig, jeg kjenner eieren litt. Vi en bileier som var på vei til Eurorally I fjor. Med en bil som enda mer klassiker, og han Det var ABS-bremsen vi virket ikke på den gamle røyseren, så han kjørte selvfølgelig I rau og bedre med greier og smashe hele den forbannet gamle kjole. Jone, du her? Så han kjørte seg en par virkelig fjord for å vinke øvrig og raste ned I øvrig. Selvfølgelig så punktert, han sto I skjusteina I ABS, nå på vi og sjave. Men han gjør seg ikke, han heier ut syv og Belgien. En mester av en bilbygger på Sørlandet, og fikk han levert tilbake I uke eller to før Eurorally. Og han sviger seg klokker. Hvor lenge før Eurorally var bilen klar? Det dager til. Ikke det herlig. Og han bare smiler, han med sin kropp og med en kone, og det vil jeg gjøre. Jeg kan være med en kone, han setter den der manuelle beskjeden, for du får lov til å trenge seg kone. Ja. Men hvis bare alle vet hvem hun så kan man si det og skjønne dette. Kona jo bare på, og kom nå! Jeg kan litt ta det her, da. Nå, så vet jeg ikke om jeg hadde makta av oss etter det. Men... Du gjør meg kvekker og kvekker. Tenk deg. Men når det sagt til meg, så jeg tusen takk til Trond Arne Jørgensen som klarer på bilen min klar etter klasse I fjor. Det skal han ha lære på. Og hvor fin han har lagt den bilen, det går ikke an å skrive. Den må man gå og se selv. Ikke eksen skal ha den her, for at bilen så flott, men det Trond Arne Jørgensen som gjort dette. Så tusen takk til han som ikke her I kveld. Her dere vi. Jone og Kåne. Det sånne ting, og så kommer her en sånn klassiske bil. Man har svensk. Hvor svenskene som kjører klassisk? De har variert den her... Denne lowrideren med stereoanlegg og svenske med samme regler, de rikket og kjøpte på biler og kom seg ned alligevel. Han her, han en av de. Ja, gutta boys her. Ikke farlig med deg. Jeg med bilen. En av de svenskene her I salen. Hvor det, venner? Ja. Til neste år, Sverige, så vi spiller dere med klassisk cabriolet. Yes, lowrider. Tusen hjertelig takk, Jone og Kåre. Kjem og klik. Dere som har vært med over. I Eurorally kommer opp, og vi skal få en medalje som dere kan ta med hjem og vise en dame I siden om det verdt all frien dere får. Det var ikke veldig mange, men det helt bra det å spare med de penger, så vi kan spette I år til 6 år neste år. Bort hit så skal dere få noen medaljer. Det vel Sverige representert, ja, jeg var med enden av Sverige, skål jeg på bakgrunn, hei da. Og dere der igjen, ja, ikke sant, ja. Stig på bort øvnene med dere, så kan vi få medalje. Egentlig skulle vi ha tatuert på ryggen I stort femtall, men vi har lyst til å tatuere. Der kommer enda flere, ja. Det skal hedres. Yes.
Hele truet I Eurorally får en hjertelig takk. Vi har det som pitgirlene som delvis til stede om natta og delvis til stede om dagen, men de til stede hele tiden på sett og vis. Det mange? Det noen I salen fra truet? Kom opp, vi må vise ansikt her. Det mange som reiser hjem I morgen. Ut på banen dere, Alexander der, Ronny der, Kristoffer der. Og vi har tatt en veldig god ut I livet. Jeg vet ikke om dere kjenner til. Kjenner dere til historien med Vidar Øksendal? Han kjører rundt I en gammel og røysende fjester. Og kjører hver, han kjører Thailand med fjesteren sin. Og det derfor han så langt hår. For han har ikke puder, han bruker håret til puder, men han. Han galninger kjører rundt I en 88-modell. 88-modell fjester. De siste fem sekundene, 4, 3, 2, 1, gjør det fluftig!